må vi bare si velkommen til Østbø. Vi er takknemlige og fornøyd med å få bo nord. Vi er i samarbeid med dem. Og kan fortelle litt om Østbø. Vi er Nord-Norges største avfallsbedrift som håndterer avfall. Totalleverandør. Og er per nå ca. 200 ansatte og omsetter for rundt 400 millioner i året. Og til medlemmene av Bonor, så kan vi tilby å leie denne fastpriskonteiner. Og den får alle medlemmene 10% rabatt på. Og klart at skal man flytte, pusse opp, ja, egentlig så er det jo utrolig kjekt med en konteiner å kunne hive avfall i. For det, man samler på mye opp gjennom årene, og det er ikke alt man har lyst til å ta med seg videre. Og da har alle medlemmene på Nord mulighet til å leie denne konteineren og få 10% rabatt på den. Veldig enkelt og grei måte å gjøre.